Hei, og velkommen til et nytt program. Dette er en liten profetisk oppdatering. Og jeg vil si som jeg alltid sier når jeg bærer frem et profetisk budskap, at jeg er et menneske, jeg er ikke ufeilbarlig. Og jeg vil derfor minne om Paulus ord i 1. Tessalonika brev om å ikke forakte profetier, men å prøve alle ting og ta vare på det som er godt. Så prøv alt jeg sier opp imot skriften. Ta det ikke for god fisk for det at jeg sier det, selv om jeg personlig er overbevist om at dette er sant. Så formaner jeg deg, prøv det mot skriften. Prøv det mot skriften. Og jeg begynner nå å dele det som Herren har gitt meg. Forfølgelse av sanne troende er nå nært forestående. Hva vi nå ser utfolde seg i USA, danner presedens for forfølgelse. I første omgang vil det være en utpeking og marginalisering av patrioter og nasjonalkonservative. Disse vil overvåkes og presses til det ytterste for å overgi sine overbevisninger. Den som ikke deler statsmaktens konsensus vil fort bli stemplet som terrorist. Men målet til djevelen er ikke patrioter, men det er de sanne troende. For deres nærvær holder igjen manifestasjonen av antikrist. Joe Biden er innsatt til dom for den vestlige verden. Under denne administrasjonen vil lovløshetens hemmelighet skyte fart. Og således vil sanne troende forfølges. For de står imot og hindrer djevelens hensikter. For de troende er jordens salt og lys. Dette som først vil skje i USA, forflytter seg så til Europas nasjoner, helt til det nå Skandinavia. Patrioter og nasjonalkonservative vil først marginaliseres og forfølges. Deretter har fokuset rettet mot de sanne troende. Og det som smerter Herrens hjerte mest, er at mange bekjennende kristne vil bøye seg for statsmakten, for presset blir for stort. Og de vil ta del i forfølgelsen av de sanne troende. Dette er det uunngåelige skillet mellom hveten og ugresset. De sanne troende og de som bare er religiøse. Tiden hvor de troende møtes i kirkelige bygninger er snart forbi. Fordi radikale politiske endringer, så vel som forfølgelse, tvinger den sanne menighet under jorden. Det blir som i Kina og andre steder hvor kristne forfølges. Men det som kan synes som et nederlag, vil Herren vende til det gode. Presset som de troende vil bli utsatt for, vil føre til vitalitet og pulserende liv. Det blir som druen når den presses og saften kommer ut. Under dette presset vil Herrens herlighet atter stige opp over menigheten, og livet blir synlig for mange. De Herren åpenbarer det for. Og Herren sier til sin menighet, til Kristi brud: Frykt ikke, la ikke ditt hjerte forferdes, for disse ting må skje. Har jeg ikke sagt i mitt ord, har de hatet meg, vil de også hate dere. For en tjener er ikke større enn sin Herre. Jeg har seiret over denne verden, så frykt ikke for dem som dreper legeme. Men reis deg i min veldige kraft, og bli ikledd kraften ifra det høye, til å være mitt vitne, om så det innebærer døden. Jeg er med deg alle dager inntil denne tidsalders ende. Ha blikket festet på meg, troens opphavsmann og fullender.
Gled deg og fry deg i min frelse. Den kan ingen ta fra deg. Og jeg vil bare også få lese et skriftsted til deg. Dette kan høres fryktsommelig ut. At forfølgelse er nært forestående. Men vi er lovet dette i Guds ord. Men Jesus sier at når dere ser alle disse ting, så løft deres blikk for deres forløsningsstunder til. Og jeg vil også lese fra Hebreerbrevet, kapittel 11, vers 13 til vers 16. Hør nøye etter på dette. Vi har ingenting å frykte, kjære brødre og søstre. Våre brødre og søstre forfølges for sin tros skyld i Iran, i Kina og andre steder i verden. Og det er vekkelse. Det er noe Gud gjør når vi forfølges, som vi trenger sårt. Hør hva han sier her. Alle disse døde i tro, uten å ha fått det som løftene talte om, men de hadde sett det langt borte og stolte på det. De hilste det og bekjente at de var fremmede og utlendinger på jorden. Dersom dette er levende for oss, at vi er fremmede og utlendinger her på jorden, så er det ingenting som kan rokke ved vår frelsestrygghet og visshet. Det betyr ikke noe om vi forfølges og må bøte med livet. Og så sier han videre, for de som taler slik, gir dermed åpent til kjenne at de søker et fedreland. Og hvis det var det landet de var kommet ut fra, de hadde hatt i tanke, ville de hatt mulighet til å vende tilbake. Men nå lengter de etter et bedre, det vil si det himmelske. Derfor skammer ikke Gud seg over å bli kalt deres Gud. For han har gjort staden i stand for dem. Brødre og søstre, vi skal ikke frykte. Disse ting som jeg delte med deg her, det er for det meste profetert i Guds ord at dette skal skje. Så la oss reise oss i Guds kraft og bli de vitnene vi er kalt til å være. Og i Apostelens gjerninger 1,8 så står det, eller så sier Jesus, dere skal få kraft i det Den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner ifra Jerusalem, Judea, Samaria og like til verdens ende. Det ordet vitner, det er martyrion på grunnteksten. Det betyr at å vitne for Jesus innebærer ofte at en må bøte med livet. Men derfor sier åpenbaringsboken at de, altså menigheten, har seiret over ham i kraften av lammets blod og ved sitt vitnesbyrdsord. Og de hadde ikke sitt liv kjært like til døden. Så frykt ikke, ha ikke ditt liv kjært i denne verden, for vi er på seierslaget. Amen.